Velkommen. Vi skal nå se på presentasjon av tallmaterialet i statistikk. Vi skal se på to begreper, frekvens og kumulativ frekvens. For å få til det så tar vi utgangspunkt i et eksempel der hvor vi har sett på matematikkkarakterene til en klasse på 30 elever. Hvis vi ser på den tallrekken her, så tilsvarer hvert tall en karakter til en elev. Det er totalt 30 tall, og tallet 4 tilsvarer da at en elev har fått karakteren 4. Neste tall er en toer, det betyr at neste elev har fått karakteren 2, og så videre. Hvis vi skal få litt struktur på disse tallene her, så lager vi oss en tabell. Og det vi gjør da, er at vi sorterer tallene etter karakter, hvor vi da begynner med laveste karakter 1. Neste er 2, 3, 4, 5 og 6. Det vi skal så gjøre, er å telle opp hvor mye, eller hvor mange, vi har av hver karakter. Og så setter vi det ved siden av hver enkelt karakter. Så la oss begynne med å se hvor mange enere vi har. Da går vi bortover tallrekken her, og så ser vi at vi har en ener der, ener nummer to der, og ingen flere. Så det er altså to stykker som har fått karakteren 1 på denne prøven. Så teller vi opp toerne. Da ser vi at vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så det er da 8 elever som har fått karakteren 2. Så teller vi opp treerne. 1 treer, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 treere. Og så tar vi firerne. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 5 elever med karakteren 4. Så kan vi ta femmerne. Det er 1, 2, 3, 4, 5, 6 og 7. Femmere. Og til slutt, skal vi se, skal vi ta sekseren. Da ser vi at vi har en elev som har fått karakteren 6. Det vi har gjort nå er å telle opp hvor mange vi har av hver forekomst, altså hvor mange enere, hvor mange toere, hvor mange treere, og så videre. Dette kalles for frekvens. Så frekvensen av karakter 1 i dette tallmaterialet er 2, fordi det er to enere her. Frekvensen av karakteren 2 i dette tallmaterialet er da 8, frekvensen av 3 er 7, og så videre. Så frekvens er altså å telle opp hvor mange vi har av de ulike forekomstene. Det neste begrepet, kumulativ frekvens, det er kanskje et litt rart ord, men det betyr rett og slett at vi skal se hvor mange vi har av hver karakter, pluss de som er under. Så kumulativ frekvens, der teller vi opp alle karakterer til og med denne karakteren vi ser på. Så kumulativ frekvens for karakteren 1, den er på 2, fordi det er bare to karakterer på karakteren 1 og under, for det er ikke noen under. Kumulativ frekvens for karakteren 2, det er jo da 8 toere pluss de to enerne vi har på forrige rad. Så den kumulative frekvensen er da 10. De 8 for karakteren 2 pluss de to vi hadde tidligere.
Kumulativ frekvens for karakteren 3 er da de 7 treerne vi har, pluss de 10 karakterene vi har fra før. Så det er kumulativ frekvens 17, altså 7 pluss 10. Kumulativ frekvens for karakteren 4 er jo da at vi har 5 firere pluss 17 karakterer fra før. Da ender vi på 22. Så det er altså 22 stykker som har karakteren 4 eller lavere i denne klassen. Tar vi med femmerne, så ser vi at det er 29 elever som har karakteren 5 eller dårligere. Og den kumulative frekvensen for karakteren 6 er da 30. Og det er jo ganske naturlig, fordi alle i klassen har karakteren 6 eller dårligere. Så den kumulative frekvensen på den siste forekomsten, den kalles ofte for N. Og det er da antallet forekomster, kaller man da. Men i dette tilfellet så er det antall elever, eller antall karakterer. Og da har vi sett på de to begrepene frekvens og kumulativ frekvens.